Du som virkelig betyr noe i vår deilige land, er velkommen i det gode selskap. Kun den ypperste elite og dannede stand er velkommen i det gode selskap. Her er mangt å lære, her er makt og ære. Ordinære er ytterst få av her i det gode selskap. Nei, men jeg sa jo at dere skulle vekke meg klokka 7 sharp. Ja, nei, men altså, da har jeg misforstått. Ja. Frukost? Nei, jeg har noen grovbrød og noen bønner fra i går. Ja, jeg er heldigvis opplært til at det er viktig med aftenbønner. Ja, takk. Åh, at ikke folk kan forstå hva jeg sier. Når jeg sier sjau, så mener jeg sjau. Ja, ta nå litt grann mer champagne her. Du kommer ikke til å få dette hver dag, vet du. Men nei, jeg tenkte siden det er første frokosten vi har sammen, så du vet. Det er vidunderlig deilig. Ja, det er veldig godt. Jeg må ha det, ja. Altså. Å sitte her i fred og ro i det gode selskapet og ja, skrive på min selvbiografi. Åh, så du skriver selvbiografien din selv, du da. Vet du, jeg har alltid fått andre til å skrive min. Ja, da. Ja, det gjorde forresten han sviger bestefaren din og Olav den femte. Eller femmeren da, som jeg kalte han. Femmeren, det er bra. Ja. I grunnen synd at dere to aldri fikk møte hverandre, altså, deg og Ole. Ja, den gleden fikk han aldri. Hei, Ari. Så godt å se deg. Jeg gleder meg sånn at vi skal bli kurs sammen i dag. Fint, Arborg. Nei, vet du, du skal ikke på kurs med. Du kan ta en tur opp til Liv. Ja, hun føler seg i grunnen litt grann bedre i dag, så hun kan sikkert gi deg litt spesialundervisning. Det er synd det der med Liv, du. Hun var jo veldig... Nei, nå må du gå da. Gå til Liv nå. Hun var veldig talentfull, vet du. Men så var det alt det der med staten og alt. Nei, det kan vi ta en annen gang, jeg synes vi. La det svinge, la det rocken roll. Det var godt. Ja. Og du som mette liten fugl og elst. Men Gud, har du sendt en liten småfugl gjennom vinduet? Bare fordi jeg ikke åt opp maten min i går. Jeg hadde spart den til frukost. Ja, jeg var jo ikke ute etter å slippe en eneste bønne. Har du begynt å misforstå meg også nå, Gud? Nei, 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 du må dreie deg frem med armene. Ikke fotene, da legger du mye flatere i terrenget, ikke sant? Nei, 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 din evneveke sunnmøring. Altså, du må jo se her nå, da. Ikke sant? Altså, du ser jo selv, da, at ikke du klarer å snike deg inn i bakrommet til fienden når du legger med ræva opp som et sykkelstativ. Gud velsigne snøen. Jeg ser etter Ovaljer. Er det noen av dere som så henne til frokost? Jeg var jo ikke her, da. Skjønt at jeg vet i frokosten nå. Og etter frokosten samles alle til dagens første leksjon. Hver dag byr på et nytt kurs som skal gjøre eliten enda bedre enn de selv syns de er. Dere, i dag skal vi ta for oss kroppsspråkets mange hemmeligheter. Det kan i grunnen være ganske så avslørende av og til. Ups! Ja, ofte så kopierer man jo andres kroppsspråk, og det er i grunnen for å vise at man kanskje er enig, eller at man har et slags fellesskap. Ja, jeg vil vise til VGs svært avslørende artikkel om oss i eliten. Ja, her er det vel ganske tydelig, eller hva sier du, Kjell Magne? Ja, her er det jo faktisk Sharon som hermeter med. Den var god, den var tykt, og den må du lenger ut på landet med.
Hvem er det som hermer her da, om jeg tør spørre? Her er det faktisk, ja, de andre som prøver å være litt glad kristne. Ja, eller kanskje det var Kjell Magne som hadde fått noe annet enn fredspipe den dagen. La oss nå høre på vår store læremester, Thor Heyerdahl. Gud, som vi savner ham, dere. Ja. After Pinsøya, I came to Romjulsøya, which was a very peaceful and quiet place, fordi the innbyggers bare kommuniserte with body language. The høvding tok imot meg, og han laid his hand here on my pen. Og det var bare the person with the highest rank som kunne ta the others on their pants. Jo higher he took on you, the more important he was. Og when I left the Romjulsøya, he kyssa my feet. Og da skjønte jeg at jeg også var high. Hei, hei. Ja, dere, det Thor sa her, det er i grunnen veldig, veldig viktig. Hvis vi nå ser på dette bildet her av Gro og Kofi Annan, så ser vi at de formelig kjemper om å gripe hverandre høyest. Den som griper høyest, den har på en måte mest makt. Ari og Kjell Magne, nå kan dere prøve. Ok. Ja, er du klar? Jeg vet ikke om jeg er klar, men... Klar, Kjell. Heisan. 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 Dette kan ta tid, så la oss heller se hva liv kan lære Herborg. Ja, så du er også skuespillerinne? Ja, jeg er skuespiller. Både ut og inn. Så spennende. Har du gjort noe jeg har hørt om, kanskje? Ja, du har vel hørt om Ego Edith? Er det en vestlandsduo? Heisan. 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 Heisan, har du tatt det, sier du, Magne? Hva? Har du tatt tur? Det er lang historie. Det er veldig kort historie, egentlig. Ja, men hvis den er kort, da kan vi jo høre den. Ja, altså, den her stammer fra et kort lite ungdomsopprør som jeg hadde. Jeg var hippie for en dag. Har du vært hippie, Kjell Magne? Jo, men bare for en dag, Valgjer. Jeg mener, jeg liker å dekke han til nå. Den ligner jo veldig på Ape-Rosa. Men selv Jesus var jo hippie. Se om da, han er så bra mann. Hvordan gikk turen? Turen var fin den, alle var enige om at det hadde vært en fin tur. Og lang, det var en lang tur. Og det var snø, det var mye snø. Men vi slapp å måke heldigvis. Jeg hater jo måker som kjent. Snømåke, noe alle mener de trenger nå for tiden. Snømåke skal ha snømåker. Og kan ikke bare gjøre sånn som de gjorde før i tiden. Gå utenom snøen. Gå utenom, sa bøyken. Så jeg gjorde det. Jeg gikk utenom. Dermed så ble det en fin tur. Det er dritkult. Og hvis du er hypp på noe, så bare sier du fra til meg, ikke sant? Hypp? Er jeg hypp på noe? Åja, jeg er hypp på en lampe. En lampe så jeg kan se tekstene mine når jeg opptrer. Uten lampen slukker verden, vet du. Det vil jo være leit. Veldig leit, siden det er denne verden man skal opptre i, tross alt. Det er jo klart det er denne verden man skal opptre i. Nei, jeg får vel komme meg på benene. Jeg har så lyst til å møte igjen denne unge forfatteren Arvid eller Aril, eller hva han nu heter. Ari? Skal du møte Ari? Var det Ari han het? Ja, han var så charmerende. Jeg tror ikke han liker eldre dame. Nei, men du misforstår. Jeg sa pult ost. Ja, selv ikke mest om feta ost. Men i dag skal vi lage en hjemme-lugum-pasta-variant med skinke og flænsopp. Jeg har prøvd flere ganger, så det blir sjelden noe problem med stemningen da.
Han bosetter seg med sin prinsesse på et landsted dypt inne i den dypeste villmark i Bærumskogen. Der de blir lykkelig et halvt års tid før de gjør verden og bosetter seg i New York, Manhattan. Utrolig. Tenk den, den enkle gutten ifra Moss, en fantastisk spennende historie. Ikke minst hovedpersonen. Ja, han er helt unik. Men burde ikke en hel verden få lov til å ta del i denne historien, Liv? Jeg kan lage film av det. Der tok du ordene ut av munnen på meg. Selvsagt. Life of Ari. The movie. Pig. Picnic. Oh, shrine. Se, Kristina! Freeze! Du var fornøyd, ja? Jeg føler meg lite trygg med deg som forsvarsminister. Få se gønneren din, da. Jeg bare må se gønneren din. Mekka! Mekka! Jeg går og setter meg i salongen, Valgjær. Beretta 92F. Se den fete gønnen, da. Så dette har du greie på? Jeg har lite oversikt. Det er så bra, meg. Jeg har flere. Har du lyst til å bli med på rommet og se på våpensamlingen min? Det er dårlig å spørre om. Kom igjen. Altså, jeg ser hele for meg rollen som Ari blir tolket av en person som Tom Cruise eller Brad Pitt. Ja, kanskje. Eller kanskje det mest perfekte ville være Ari Mikael Ben. Det er genialt. La oss begynne å prøve nå med en gang. Vær Ari for meg nå. Snakk om bryllupet ditt og konen din. Ok, ja. Dette vidunderlige, deilige mennesket takket ja i Nidarosdomen. Dette er så drøyt. Jeg er lite hypp på den fete våpensamlingen din. Jeg bare må prøve noen gønner, ikke da? Hva har du lyst til å prøve først da? Selv så følger vi seg en bombe som er ferdig med å eksplodere. Skal vi leke oss litt? Politi og røver. Det er drikkult. Og nå er ridende politi. Hi-ha! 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 Saddam! Du er så drøy. Saddam! Det er en liten perl på å skrike. Pistolen min. Det var Saddam Hussein. Lås opp! Saddam Hussein i det gode selskap? Nei, han sitter vel velbevart i fangenskap. Men kanskje ikke Kristin er helt velbevart. Hva så med Liv og Ari? Tvilsom. Dette vidunderlige, deilige mennesket. Fantastisk, Ari. Du stemmer jo ikke bare S-ene, men du stemmer D-ene og T-ene også. Det er et finstemt menneskeliv. Ja. Vær enda mer finstemt nå. Ok. Dette vidunderlige, deilige mennesket. Fantastisk. Prøv å være mer filosoferende. Reis deg opp. Ok. Så ser du ut i luften. Okay. Da virker du enda mer intelligent. Er det mulig? Dette vidunderlige mennesket takket ja til
sin utkårede. Fantastisk! Enda mer lubruk, fynderord, klem på, vær mer Ari nu. Ja. Dette vidundre av et deilig, bedårende overmenneske takket ja til sin utkårede Märtha Louise. Nei, men Alex, hva skal du med den lampen, du? Märtha Odda, han hit på en ekstra lys til show i kveld, ikke? Odd, Gud, er han kommet allerede? Nei. Han ikke helt til stede, han bare omvendt. Det så bra. Har du sett han, Alex? Nei, jeg har ikke sett. Der han! Hvem da? Saddam! Hva sa Saddam da? Du tror at Saddam Hussein her, det litt kult. Vilt. Steikevilt. Ja. Det storvilt. Men skal du steike vilt, så vil jeg nok anbefale at du ikke tar hodet, men heller bruker den del som på den andre siden av veggen. Ja, signe maten. Mens herren med bart kryper ut av sitt gode skinn, kan vi se på hvordan eliten lar seg underholde av herren med skjegg. Norges beste mannlige kåsør, Odd Børretzen. Odd! Ja, nå har jeg introdusert deg, så nå får du komme da. Jeg vil best at jeg sier fra når han skal gi seg opp, for han kjenner jo ikke begrensningens kunst, stakkars. Hyggelig å være her, blant Norges elite. Hvem Norges eliten? I dag, jeg mener altså før, så var det mye lettere å vite hvem som var Norges eliten. Da var det bare to stykker da. Det var Nansen og Amundsen, og så bare, men hun var ikke noe særlig. Det var Nansen, og så bare... Amundsen. Eller Amundsen og Nansen, det kommer jo an på hvem som kom først, ikke sant? Og hvem Norges eliten i dag? I dag Norges eliten stor, og ikke liten som før. Og det kanskje overleit, i hvert fall noen ganger, hvis man i båt om morgenen. Og det var det jo ganske mye, både Nansen og Amundsen, eller omvendt, både morgen og kveld. Og derfor kom en av dem først til Sydpolen, eller til Hvaler, eller noe. Med eller uten ski og hund, og det var jo helt ålreit det. Noen ganger det ålreit, noen ganger det ålreit. Jeg synes du mye mer ålreit enn han Odd. Noen ganger det helt. Hva synes du om jeg? Enda morning. Noen ganger det ålreit, noen ganger det ålreit. Noen ganger det helt ålreit. Hadde jeg blitt forstått, så hadde det blitt mye bedre likt. Nei, jeg vet ikke det. Men hva skal jeg gjøre? Jo, kanskje du blir bedre forstått hvis du sier det motsatt av det du mener. Jeg mener du at jeg låst til døme skal si at jeg blir ikke kort av rødvin? For eksempel, skal det være noe blat? Ja, takk. Og kanskje litt rødvin? In the morning, Amundsen er ganske hård. Liker du unge, sexy hulderjenter fra Jondalen? Eller selvopptekne trønderhurper på 60 pluss, som ikke har smilt siden 70-tallet? Hvem liker du? Venke. Tre båter, det er Venke. Tusen takk for en litt sunnere aften. Jeg trekker meg tilbake nå for å fortsette å skrive på min tredje bok. Ja, sov godt da, vennen min. Jeg skal nok legge meg snart. Jeg jo, og det er jo den perfekte sovmedisinen. God natt. Kona mi. Ja, da sier vi tusen takk til Odd Børretzen. Vi sier takk til Odd Børretzen! Ja, du er så god, så ordentlig flink er du. God diksjon er du alt på kan. Ja, skål da. Skål. Ja, nei, kanskje den beste måten å ikke bli misforstått på er å si litt mindre. Hva
Hva mener du? Ikke snakk så mye. Brodere i stedet. Brodere? Ja, ja, da vil partivennene dine kjenne deg igjen. Tror du da? Ja, du vet, de kjenner deg jo ikke igjen i disse skinnjakkene og disse høye skoene. Ja, nei, ved å brodere, da kommer du tilbake til dine egne igjen. Ja, og så kan jeg strikke raggsokker til alle barna som fryser på føttene i Afrika. Ja, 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 gjør det du. Start en aksjon, du, Valgjel. Ja da, raggsokker for Rwanda. Ja da, syklubb er mandag. Skål! Skål! Kom inn, Ari, nu. Ok. Æsj, noe så kvalmt. Ja, men så du vet det, Kjell Magne. At det der blir helt feil, vet du. Du har satt sammen ditt lag, du som egentlig spiller mot hverandre. Selv om vi er ulike partier i regjeringen, så forsvarer vi hverandre. Jo, men så du er nødt til å være offensiv. Ikke sant? Det hjelper jo ikke å ha hjernerna i forsvar, eller mur. Så når det også regner med at hun fanger opp alt. Det hjelper ikke, vet du. Altså, når jeg blir statsminister, så skal bare de 11 beste få plass på laget. Resten, de sitter på benken dem, og så får de hoppe inn når de andre skiter seg ut, sant? Og sånn er det bare, og med dere skjønner ikke du noe av, du. Så du har jo like lite greier på fotball som du har på styr landet. Nå fornærmer du meg, Nils Arne. Fotball har jeg faktisk greie på. Jo! Det var virkelig, sa de. Han kom inn gjennom vinduet mitt. Nei, nå tror du seg spøkelse ved høglyst da, Kristin. Jeg er bare helt enig, ikke sant? Jeg er helt sikker. Og jeg gir ikke meg før jeg finner han. Nei, ja, men tror du ikke vi har en forsvarsminister som tror på spøkelse? Dette blir lite krig. Jeg tror ikke på spøkelse. Nei, men du må ikke misforstå meg. Det er bare en spøk. Tror du virkelig at jeg virkelig tror at du tror på virkelige spøkelser? Ja! Det var virkelig, sa de. Tror du, ja. Men jeg tror at du har fått nok. Jeg tror på Jesus, og du tror på Saddam. Jeg tror på Jesus, og du tror på Saddam. Saddam, Jesus, Jesus, Saddam. Har dere helst på hverandre? Valger er lite drøy. Kristin sluker både spagettin og Saddam. Vil Odds kjærlighetsvise få Ari til å sluke Herborg? Eller vil han heller sluke Odd? Og vil påskeborgen sluke sorgen? Alt dette og mange flere på kanten avsløringer får du i neste episode av Det gode selskapet.